du flokkslærere, har du mulighet at skriva først på til flokken. Klikk på pilen i høyre side av vikoatlan og velg først på. Klikk på tøyen under overskriften flokker. Velg en flokk av listanen. Etla skriva flokkshøyde i tøyen og trykk enter av knappaborden. Velg tøyerskøye 4 når bøyene skulle suttjast. Skriva bøyene og tøyen nere under, og velg goim. Hese bøyene suttjast nå og en lista vi øtlun stavnavn først og boven til vikommande flokk. Omframt overast av vikoatlanene tja nærmingen i flokkene fyrir tøyerskøye til å være avsett. Du kan sprøyte øyne først på ved at fære inn av først på, velge vikommande flokk, og klikke av yngste bøyene så det suttjast i større tøyene. Gjer yngste brøydingarna og trykta goim under tøyene i høyre side. Om du i stedet for goim trykter av nullstidla, kommer du aktor til opprunna søyene først på. Bøyene som du har valgt på en åren jo enn avbrøyt av listanen. Strika øyne først på ved å klikke av krossen overast til høyre av vikommande boven.